Kognitiv psykologi handler om å forstå hvordan mennesker tenker, hvordan vi husker, og hvordan vi sanser eller opplever verden. Så, og det er jo et stort, bredt forskningsfelt med mange mulige innfallsvinkler. Mens jeg har spesielt vært interessert i hukommelse i flere år. Men etter hvert mer og mer hvordan vi kontrollerer det vi sanser og det vi husker. For eksempel om vi klarer å huske hvor ting kommer fra. Om vi faktisk har opplevd et bestemt sted eller et annet sted. Eller om vi klarer å regulere oss når vi er i en situasjon hvor det oppstår en eller annen form for konflikt, for eksempel. For eksempel at vi kjører bil og er i ferd med å skulle svinge ut for å kjøre forbi bilen foran. Og i det vi svinger ut, så oppdager vi i speilet at det kommer en bil i stor fart bakfra. Da har vi påbegynt en bevegelse ut for å kjøre, og så er vi nødt til å stoppe, helst i tide, så ikke en ulykke skjer. Og hvordan vi klarer å gjøre sånne ting, har jeg vært opptatt av. Og mer og mer opptatt av de senere årene. Og noe av grunnen til at jeg har vært opptatt av det, er nok at vi har utviklet metodikk som gjør det mulig for oss i større grad å studere sånne fenomener enn vi kunne tidligere. Vi har laget en veldig enkel situasjon for å kunne måle den type fenomener. Og den består rett og slett i at man får se piler på en skjerm, hvor den ene pilen peker den ene veien i det ene tilfellet, og den andre veien i det andre tilfellet. Så er oppgaven bare å skulle trykke når du ser pilen. Så går dette ganske fort, høyre, venstre, så sitter man og trykker. Så noen ganger så kommer det en pil som peker rett opp, og da har man beskjed om at selv om du har begynt å trykke, så skal du stoppe når den pilen kommer rett opp. Det er en sånn litt analog situasjon til det med å skulle stoppe seg i en sosial situasjon eller i bilkjøring. Og det som, den situasjonen har vi da tatt med inn i en scanner, og kan da se på hvordan hjernen reagerer på det når man for eksempel har suksess med å stoppe. Hvilke deler av hjernen er det som arbeider når man klarer å stoppe versus når man ikke klarer å stoppe, for eksempel. Og i den typiske studien så har vi funnet for at det er en liten del av hjernen som ligger foran, inferior frontal cortex, ligger her nede foran, som er veldig aktiv når man har suksess med å stoppe. Mens det er andre deler av hjernen som ser ut til å være aktive når man gjør feil og overvåker, altså forstår at man har gjort en feil. Så det er en sånn type oppgave hvor vi ser at hjernen kan gi oss et svar på hvordan den fungerer i slike situasjoner. Så kan man jo spørre seg hvor nyttig er den å vite det, for det sier jo bare noe teoretisk om hvordan hjernen fungerer. Men gitt at for eksempel man har fått en hjerneskade som gjør at det er vanskelig å stoppe, så er det nyttig å se, kan vi klare å rigge til situasjonen slik at en person som har en skade og ikke får det til ordentlig, kan vi rigge situasjonen slik til at han faktisk får til oppgaven og se hva hjernen gjør da. Og et av de håpene man kan ha med sånt er jo at man kan klare å forstå bedre hvordan hjernen reorganiserer seg ved skade, og gjennom det kanskje kunne hjelpe folk enten med trening eller på litt sikt kanskje også medikamentelt, slik at man kan stimulere aktivitet i andre deler av hjernen og dermed bidra til funksjonsforbedringer da, hos folk som ellers takler livet ganske dårlig når de har fått en skade.